starte på nytt grusvei. Og deilig å være på tur med sekken. Det blir godt. Da vil jeg bare takke dere for en fin tur rundt på Nordre og Søndre Skjennum og Gunstadmarka, og en fantastisk utsikt til Sløvika. Kanskje Sløvikas fineste utsikt. Jeg tviler. En fin tur var det.